天。Jeg hørte en liten gutt en gang som spurte en evangelist om hvorfor Gud tillot Eva å spise dette eplet som hun ikke skulle spise. Hvorfor i all verden lot Gud dette skje, spurte den lille gutten. Gud kunne bare stoppe alt sammen der. Stoppe Eva fra å spise. Hvorfor synden kom? Hvorfor kom synd til denne jorda? Jo, Gud, han lot synd komme til denne verden, sånn at han kunne bli helliggjort og opphøya. Sånn at han kunne vise sin storhet og godhet til menneskene. Dersom det ikke hadde vært noe synd, da ville det heller ikke vært noe tilgivelse eller nåde eller helbredelse eller gjenopprettelse. Uten synd så ville det ikke kunnet være noe av dette. Gjennom dette vil Gud vise sin storhet og sin godhet til menneskene. Gud er hellig og rettferdig. Det kan han ikke vise dersom det ikke er noe, eller noen han kan dømme rettferdig, eller tilgi syndere. For at Gud skulle kunne vise sin fulle allmektighet, så måtte menneskene få en fri vilje. En fri vilje til å velge mellom rett og galt. De kunne velge synd, eller de kunne velge rettferdighet. Det var helt opp til hver enkelt. Og dette var Guds vilje at de skulle få lov til. For at igjen han skulle kunne vise menneskene sin godhet. Vi mennesker er ikke alltid flinke på det å velge rett. Nei. I livet med den hellige og rettferdige Gud, så er det helt andre regler som gjelder enn de som menneskene har skapt seg på denne jorda. Og det er det mange som ikke forstår. I den åndelige verden så vinner du når du taper for denne verden. Når du taper, så vil du alltid vinne for Gud. Du vinner når du gir opp dine selviske tanker og liv. Når du gir opp egoet ditt, så vinner du for Gud. Egoisme og selviske tanker, det er det som ødelegger mest for oss i selve livet med den levende Gud. Og jeg skal lese noe i Lukas for deg, som forteller oss egentlig hvor mye vi må gi opp av vårt ego og vårt selviske liv for å følge den levende Gud. I Lukas 14, 26. Om noen kommer til meg, ja, da må han sette dette høyere enn far og mor, hustru og barn, brødre og søstre, ja, sitt eget liv. Ellers kan han ikke være min disippel. Her er det helt klar
retningslinjer og regler. Vi må sette Gud høyere enn dette. Ellers kan vi ikke være hans disippel. Gjør vi det? Setter vi Gud høyere enn far og mor, hustru og barn og søsken? Gjør vi virkelig det? Gud, han ga en gratis frelse. Han ga den av bare nåde. Men ut av frelsen så kommer det en omvendelse. Du blir ikke frelst uten en omvendelse. Gud, han gir deg et nytt liv gjennom frelsen. Men i omvendelsen så skjer det at du går fra det gamle livet ditt og inn i et nytt liv med Jesus Kristus. Og i omvendelsen så kommer det også gjerninger. Gjerningene er en del av omvendelsen. Vi må ikke bare bli frelst. Vi må bli omvendt, og vi må også gjøre gjerninger. Vi vil bli dømt i forhold til våre gjerninger. Og i Romerne 2 så står det klart. Vi er frelst av tro, ikke av gjerninger. Men uten gjerninger er troa vår død, står det. Men dersom du er frelst og omvendt, da kan du gå i ferdiglagte gjerninger. Men du må velge rett. Da vil Gud legge det han har for deg, at du skal gjøre. Da vil han legge det ferdig, så at du slipper å streve med dine gjerninger. Da kan du gå i ferdiglagte gjerninger. Da blir det ikke noe strev i det hele tatt. Det er Guds vilje for ditt liv at du skal kunne gå i ferdiglagte gjerninger og ikke streve. Gud, han ba meg advare igjen. Og advarselen denne gangen, det var mot falske kristne. Det er tragisk at alle de som tror på Buddha, går til helvete. Det er tragisk at alle de som tror på islam, går til helvete. Det er tragisk at alle ateistene går til helvete. Men det som er aller mest tragisk, det er alle de falske kristne. De som utgir seg for å være kristne, men som bare har de navnene. Mange av de går til og med på møter. Og til og med pastorer er her. Falske kristne. Det er mange av de. Det er det aller mest tragiske. At også disse går til helvete. Men hvordan kan du si det, tenker du kanskje? Ja, det er ikke meg som sier det. Det er Jesus som sier det. Og det står i Bibelen. Matteus 7, 21. Der står det ikke enhver som sier til meg, Herre, Herre, skal komme inn i mitt himmelrike. Men den som gjør min himmelske fars vilje.
Mange skal si til meg på den dagen, Herre, Herre, har vi ikke profetert ved ditt navn? Drevet ut onde ånder ved ditt navn? Gjort mange mektige gjerninger ved ditt navn? Da skal jeg si dem rett ut. Jeg har aldri kjent dere. Bort ifra meg, dere som gjør urett. Det er forferdelig tragisk med alle de som tror de er på vei til himmelen. Men så er de på vei til helvete, for de er falske kristne. Jesus sier at det er mange som skal komme til ham på den dagen. Og sier at vi har gjort alt mulig i ditt navn. Men han sier bort ifra meg. Jeg kjenner deg ikke. Det er alvorlige ord. Dette er noe av det mest forferdelige jeg kan tenke meg. Det er alle de som går i den troa at de kommer til himmelen, og så går de til helvete. Du verden, og de kommer til å angre en dag. Det er et paradoks med å være kristen, og når vi går denne veien, det er når jeg ble frelst, da så jeg noe av Guds herlighet, og jeg så noe av min synd. Det skapte en sønderknuselse i meg, og en lengt etter Gud. Men denne sønderknuselsen, den gjør meg ikke trist. Til sinns, nei. Den gir meg glede. Og etter hvert som jeg går denne veien med Gud, da ser jeg mer av Gud. Da ser jeg mer av min synd. Og da blir jeg mer sønderbrutt. Men jeg får enda mer glede og enda mer fred. Når vi går den smale veien som fører til himmelen, da er det et paradoks at du blir mer sønderbrutt enn du noen gang har vært. Du ser mer av din synd. Mer enn du noen gang har gjort. Du ser mer av Gud. Mer enn du noen gang har gjort. Og du har mer glede enn du noen gang har hatt. Og du kan fryde og glede deg mer enn du noen gang har gjort. Fordi det er det som er livet som Gud har lagt ned for de som elsker han. Han la livet sitt ned for oss. Han ønsket at vi skulle legge livet vårt ned for han. Når vi går denne veien med den levende Gud, så er det hans vilje at vårt selviske liv skal brytes ned, men livet med han skal vokse fram mer og mer. Da vil vi se hans storhet, da vil vi se hans godhet mer og mer, etter hvert som vårt ego forsvinner. Jeg så en som hadde lagt ut en graf. En graf av kryssreferanser fra Bibelen. Hele veien fra Det gamle testamentet og ut det nye. Kryssreferansene i Bibelen, det er helt enormt. Det var 63
779 kryssreferanser som var satt opp i denne boka fra Det gamle testamentet til Det nye testamentet og så videre. Dersom Bibelen hadde vært skrevet av én mann, ja, da kunne det vært veldig sannsynlig med alle disse kryssreferansene. Men Bibelen, den ble skrevet av 40 menn. Og de fleste av disse mennene, de møtte aldri hverandre. Bibelen ble skrevet i en periode på 1500 år. Bibelen er ikke bare en bok. Det er 66 bøker som ble skrevet sammen med Den hellige ånd. Bibelen er levende. Et levende ord. Ikke bare les det, men studer det. Gud, han vil åpenbare nye ting for deg når du begynner å studere dette levende ordet. Som han har gjort gjennom sin ånd og sin kraft. Hva er det som gjenkjenner en sann kristen? En sann kristen er født på ny. En sann kristen produserer frukt. Frukt som varer, som Jesus sier. Frukt av godhet. Frukt av kjærlighet, frukt av omsorg og tålmodighet. Frukt av ydmykhet. Frukt som kommer fra et ikke-selvisk liv. Dette er god frukt. En sann og ekte kristen, han skiller seg ut fra de falske kristne. Satan, han jobber intens for at du skal bli en falsk kristen. Som ikke bryr seg. Som ikke har tid til å hjelpe. En som ikke vil bruke penger på de fattige. Satan jobber for at du skal gå på møter. Men ikke gjør det du hører på disse møtene. De falske kristne har vokst opp i en generasjon med en kristendom som dessverre mange ganger er falsk. En kristendom som Satan bruker i dag for alt det er verd. En kristendom som forteller at du kommer til himmelen bare du bekjenner. Det er som en kristen. Men det er falsk forkynnelse. Jesus, han sier, dersom at du ikke har gode gjerninger, ja, da har du heller ikke noe tro. Da er troa di død, sier han. Og dersom troa di er død, da kommer du ikke til himmelen. Da har du en falsk tro, som mange falske kristne har, dessverre. Vet du hva som bevarer troa di, og som øker troa di? Jo, det er prøvelser. Ja, det er prøvelser. Prøvelser er noe som viser hva slags tro vi har. Når vi møter prøvelser, da blir vi virkelig prøvd i det vi tror på. Er vi der at vi gir opp eller går bort ifra troa vår bare vi møter på noen vanskeligheter eller prøvelser? Gud, han prøver troa vår
for å se om vi virkelig mener alvor. Eller om vi bare har det i munnen, som de falske kristne. Når du har sykdommer og plager, forblir troen din intakt gjennom dette? Eller tar du den lette veien og går vekk fra Gud? Tenker du at Gud svikter når vanskelighetene kommer? Gud, han prøver alle mennesker på en eller annen måte. Holder vi fast på troa i alle omstendigheter, eller bøyer vi av? Hvordan er det med troa di? Kan du stå gjennom vanskeligheter? For vanskeligheter vil komme. Hvis du ser deg litt rundt i denne verden nå, så er det bare en liten begynnelse på hva som kommer. Derfor er det viktig at troa di er sterk, så at du kan stå i det som kommer i denne tida. Og en ting til, pass på at ikke du er bare ute etter hva Gud kan gi deg. Produktene som Gud kan gi. Vi må ikke bare være opptatt av hva Gud kan gi. Vi må være opptatt av giveren, som er Gud. Mange er forført og ønsker bare det Gud kan gi dem. De ønsker fremgang. De ønsker velsignelser og lykke, suksess og rikdom, legedom og fred og glede. Det er ikke noe galt i å ønske seg fred og glede, eller helbredelse eller velsignelse. Nei, men det er ikke det vi skal hige etter. Det er ikke det som skal være fokuset vårt. Fokuset vårt skal være først og fremst på Jesus, han som kan gi oss dette. Dersom fokuset bare er på hva Gud kan gi deg, ja, da vil du dessverre ikke få noe. Dersom fokuset er på giveren, på Gud, da vil han sørge for at han vil velsigne deg. Som han vil i rett tid. Når han ser at du kan takle dette, og disse velsignelsene. For det er ikke alltid at vi kan takle disse tingene. Derfor så drøyer det mange ganger med ting som Gud kan gi oss. Og det er dessverre mange som går den gale veien her. De søker velsignelser i stedet for å søke han som kan velsigne. Det blir en gal rekkefølge. Det er lett å spore av her. Vi må holde tunga rett i munnen. Og spesielt i denne tida som kommer nå. Denne tida som ligger foran oss. Det blir ikke noe lett tid. Det er først og fremst fordi Satan, han gjør sitt ytterste for at menneskene skal bli forført. Han vet at tida er kort. Han vet at Jesus kommer ganske snart igjen. Han vet at hans tid på denne jorda er snart oppbrukt. Derfor så er det så lett å gå av veien. Derfor er det så lett å gå seg vill. Men du må stå støtt. Du må stå fast
på troa di. Du må holde deg til Guds ord. Du må holde deg til Han. Du må fokusere på giveren og ikke på hva Han kan gi deg. Fokuset må være på Jesus. Husk å velge rett, og takk for at du ser på. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube. Og du kan finne min kanal hvis du søker på Jon Harald Tollnes. Og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, ja, det setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker. Og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre, ja, da er du med på å spre evangeliet ut til mennesker som trenger dette i denne tida. For når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Å dele evangeliet med så mange som mulig før Han kommer. Så Gud velsigne deg videre i livet og alt det du står i. Men husk, valgene vi tar, de er helt avgjørende for det som ligger foran oss.